Hallo folkens, og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elenorovin. Og vet du, det begynner å bli skikkelig kaldt ut nå, altså. Det begynner å nærme seg en vintertid, en vintersesong. Og da tar vi og stikker opp i Alpen. Vi tar og tar heisen opp dit, og så tar vi og jakter på det perfekte stuntet. Og for dem av dere som ikke har hørt om spillet her, så er det basically en på en måte en simulatorspill hvor du kan enten velge å kjøre ski, eller du kan enten velge å stå på snowboard. Så vi skal ta og prøve og i dag og jakte etter det perfekte stuntet. Og det, hva jeg mener med perfekte stuntet, er på en måte en liten sånn klippe som for eksempel her sånn. Så vi kan ta og gjøre et sånt jævlig fett triks med, ikke sant? Kan vi se? Ah, supert, det landet vi jo nydelig. Det var supert, ass. Det var fett. Ok, skal vi se hva står det her nå? Skal vi se, slow down. Det er skjedd vi dø. Frontflippen, wow. Ikke gjør det hjemme, folkens, ikke gjør det hjemme. Og steike flyvende spagetti. Oi, da er man rett i trær. Ikke prøv deg hjemme, folkens. Ikke prøv deg her. Så det som er drittøft da, du kan gjøre det her i first person. Så hvis du ønsker å ta det til et nytt nivå liksom, så kan du faktisk da gjøre det i first person også. Skal vi se her nå om vi klarer det. Wow, wow, 361. Der da, nei, ok, nesten 2020. Det går fint. Ah, det er fint da. Det er strålende. Skal vi se. Åh, ja da. Nei, åh, rett i klippet. Herregud, hvor dårlig. Ah, det er sykt altså. Det er sykt. Det er nydelig. Det er fint. Skal vi se. Call en. Call en kork. En kork. Ok, kanskje ikke akkurat en kork, men det var greit. En mute grab. Det var hvertfall fint det også. Men den store utfordringen min i alle fall, det blir å finne et hopp. Eller et perfekt stunt. En perfekt plass vi kan ta og gjøre et bra stunt på egentlig. For jeg har muligheten til å sette sånne markers, så jeg respawner der. Og det er da selvfølgelig mulig å gjøre da. Men fortsatt så er jeg veldig spent på å se om vi finner denne perfekte plassen til et perfekt stunt egentlig. Skal vi se, her kan det kanskje være kanskje noe. Nei, greit, du kan bare hoppe av og ok. Fortsatt en flyvende spagetti som er på feil lufta. Ok, det går helt fint. Ok, men skal vi se, hvis jeg drar helt bort til den skjesen som er lengst bort her nå, skal vi se. Oi, her kanskje er noe. Kanskje det kan være noen muligheter her også for noe perfekt hopp. Se her, og her også en inngang. Det er veldig fett freeroaming-spillet her også, er faktisk. Det er mulig, du har muligheten til å gjøre utrolig masse fett her, siden at du kan gjøre hva du vil, du kan dra fitt rundt, du kan også kjøre snøskutter hvis du ønsker det. Og det er liksom, det er veldig mange ting, unike og kule ting du kan gjøre da. Kan vi se da, en ting som jeg ikke er så veldig giret på, er å høre på å følge til løypa og sånn. Altså, det her er free roaming, da skal det ikke være noe sånn følge til løypa, det er kjedelige greiene her, altså. Det er jo ikke det. Det er kjedelig, altså. Her snakker vi heftig shit, altså, heftig shit å gå under stenene og hele epoka. Nei, ok, du vil ikke hoppe der nei, det er greit. Kan vi se, nå kanskje snakker vi her, nå kanskje snakker vi, her får jeg fort å dø, her får jeg fort. Å, fytte katta, det kan ikke gå bra, det kan ikke gå bra. Ikke dine her, ikke dine her. Ok, ok, rett inn, halla, her har vi hotell. Der da, nå snakker vi, nå kjører vi. Nå kjører du, der vet du, her må det være det perfekte hoppet. Det perfekte hoppet må jo være her, her. Nei, jo, nei. Nei, ok, det er ikke her, så absolutt ikke. Og bare, blululululum, nei. Men det er ikke bare muligheten for å dra free roaming, det er også, du har også muligheten til faktisk å dra i sånne hoppeparker og sånn. Sånne fete parks, så skal vi se om vi får til å gjøre noe fett der. Der ja, åh den er fin, ass, det var en bad landing da, men det, det driter vi. Det var ikke så bad landing, synes jeg i alle fall. Jeg synes den i alle fall var fin, var en dritfin ass, mann. Skal vi se der da, kjempebra! Stor klapp for den her, nydelig. Verdens beste hopp, dæven. Ok, nå er jeg litt spent selv egentlig på hvordan. Ok, nå må jeg se. For å hoppe i first person, det må være skikkelig fett da. Skal vi se nå. Ok, vi tar oss fart. Åh, den er fett. Ja da. Landingen var jo ganske grei også faktisk. Den var jo ganske grei. Men i alle fall, jeg prøver en annen plass, jeg. Jeg tar oss og gjør det. Det var kanskje ikke så veldig bra plass å være på der jeg var i sted. Ok, her vet du, her snakker vi litt annet. Her gjør vi det. Skal vi se, her har jeg faktisk et hopp på, så vi bare... Den er fin. Skal vi se, innom topp. Vi kåler igjen. Enkel 360. Og sånn til her nå. Ah, ok, den her er fin. Kanskje her har vi jakten på det perfekte hoppet. Kanskje vi komplette igjen. Her snakker vi. Ah, den er fin altså. Den er nydelig. Ja da, det er fint. Det er godt. Det er nydelig.
Det er fine saker! Herregud, da må jeg gjøre jævlig vondt. Ok, kamerat, skjerpings nå. Skal du klare å mestre den der frontflippen igjen? Egentlig backflip, men du skal få lov til å prøve en frontflip igjen her. Skal vi se. Her ja, nei, jo, ja. Det er nærme, Men siden at vi fant den fantastiske plassen her, så kan vi vel... Ok, greit, en opp til. Den er fin. Tøkk igjen. Den er grei. Og så kjører vi. Der da. Den er fin. Det er fint. Skal vi se. Det her er vakkert. Skal vi se. Skal vi prøve på samme igjen, uten å feile igjen oss totalt sinnssykt som vi gjorde i sted. En opp igjen. Der da. Det er nydelig. Å, fytti katta! Har jeg sett landet den der? Har det sett svart skikkelig bra? Fy flate! Det var fin! Det var fint, altså! Vet du, folkens? Vi har rett og slett fullført det. Vi har vært på jakt etter det... Tok deg på tisten? Uansett, vi har vært på jakt etter det perfekte stuntet, perfekte hoppet, og vi har rett og slett funnet det. Det er sykt! Det er så fett! Ok, så coursen, eller liksom... Nei, du kan ikke ta og så hoppe av. Du kan ikke bare... Du kan ikke ta og så gjøre det, vet du, kompis. Rett inn her. Pass. Steike! Det er så tyst at jeg får bad landing på dem. Ikke inn her. Nei. Rett i dra, ja. Rumpa rett i dra. Rumpa frem. Hopper jeg på nå? Der, ja. Fint. Det er greit. En opp til her. Kjører jeg på. Tilbake igjen. Ta en rolig en opp til. Rolig, gutta. Backflippen. Den er nice. Folkens, forestiller dere det her på natta. Skal vi se, jeg ser at det er noe lys borte her. Rumpa ut. Rumpa bær. det er fett da. Men forestiller dere det her på natta. Det har vært sykt da. Skal vi se, jeg tar på lommeruta mi her nå. Det er også en del lys nede der, og sikkert parken som er, så vi kan jo se om vi klarer å komme oss dit. Uten noen totalfelle. Skal vi se. Her da. Den er fin. En åttende her, vet du. Også en veldig kul ting da, i alle fall. Når du spiller free roaming, sånn som akkurat jeg gjør nå, at jeg ikke må følge en løype eller noe sånt, så må du faktisk finne plasser for å låse meg opp, for å da kunne respawn der igjen. Jeg vet ikke om det her er en plass du kan respawn, eller liksom finne i, siden at det er skyhils her. Men det skjer ganske kjapt. Nei, det er faktisk en plass du kan spawne, så det er jo greit da. Men i alle fall, da er vi oppe i skybakken igjen. Kjempebra, nå føler jeg meg akkurat som jeg er i Vassfjellet, som vi har her i Trondheim. Skal vi se om det er noe fint hopp her da? Er det her et hopp, eller ikke et hopp? Det er sikkert ikke et hopp. Her hopper jeg av det. Hoppa ned på andre siden. Litt for kjapp. Skal vi se, her har vi noen sånne ting jeg ikke ønsker, vet du. Skal vi se, feiler vi totalt hvis vi bare rører meg til meg? Nei, vi gjør ikke det, nei. Ok. Veldig bra. Her er det jo... kudder dere, det er rails her også. Så stille. Så kult. Dette må være rail, ikke sant? Der ja, strålende, superfint. Ok, hopp nummer to. Ikke så veldig mye fart da. Superlite fart. Vi landet han greit. Vi har trynet vi, så landet han sånn, forresten sånn. Ok, men nå snakker vi. Kjør på. Rumpa bar. Vi tar og spinner igjen. Vi hopper igjen. Er det kork igjen? Den er fin. Kom igjen, kork, folk vi. Var ikke det kork igjen? Jo. Må jo være kork da. Hallo, Luken. Her er vi kork. Hopp det. Rett inn her, vet du. Også opp her. Det er sykt. Rett inn på barn, og så rett ut igjen. Skal nesten tro. Vi skal hoppe inn dit, ja. Ok, da skjønner jeg. Men det er tøft da. Ok, men vi kjører på en siste gang. Skal vi se om vi klarer litt mer fetere hopp og sånn. Skal vi ta og se om vi klarer det. Jeg har faktisk prøvd å hoppe over det, jeg slår den skiltet også. Luringen her, vet du. Den er fin. Den er grei. Akselabel. Den er innenfor. Det er fint, ass. Det er suverene hopp, liksom. Skal vi se? Jeg bare safe den. Nå har jeg ikke tid å prøve på en hopp her nå, men nå skal jeg hoppe. Nå kjører jeg på å hoppe. Nei. Ok, greit. Ja.
Der han fikk jo det perfekte landingen og den fine 540, men hoppet ble bare bort da, ble det veist da. Rett og slett. Bare på grunn av at jeg prøvde å hoppe liksom. Ikke inn i siden han, ikke inn i siden han. At jeg går an. Jeg må jo prøve å få til noe fett med noe frontflip eller noe backflip da. Hallo, ærlig talt liksom. Det er fett med noen sånne 360 og mute grab og hele pakka der, men i svarteste liksom. Kom med denne bussen. Rett oppi der da. Au, fytti katta, bare jeg forestiller meg. For i... hvor vondt det der må ha gjort. Vi gleder da. Yes, men uansett, hvis du likte videoen her, så har det vært kjempekult om du kunne lage den en dag. Gjerne kommenter, gjerne abonner, og ønsker du mer snow, så la meg få vite i kommentarfeltet. Så da får du ha en riktig fin dag videre. Snakkes i morgen med en ny video, ok? Ha bra!